Bak meg her så bygges St. Olavs barnehage. Jeg er sjef for den barnehagen og skal ansette 5 pedagogiske ledere. Vi skal bygge en barnehage på barnas drømmer og interesser. Det betyr at hvis det er noen som er opptatt av dinosaurer, så drar vi ut i verden og lærer om det. Er det noen barn som liker Elsa og Anna, så lager vi kjoler og har prinsesseball i barnehagen. Er det noen som liker biler, ja, da lager vi Olabil og drar på verksted. Jeg trenger tydelige mennesker med trøkk og tæl, og jeg mangler menn, så jeg håper også dere søker.